Nikon har kommet ut med Z6 Mark II og Z7 Mark II, de nyeste modellene av deres speilløse fullformatkameraer. Z6 Mark II, som vi skal se litt på i dag, har 24,5 megapiksler, 2 X-Speed 6-prosessorer, skyter opp til 14 bilder i sekundet, den har 2 kortspor og 4K-video. Du har også, som på Z6-1, RAW video til en ekstern opptaker. Bortsett fra den ekstra minnekortplassen er kroppen egentlig ganske helt identisk til Z6. Alle knappene er på de samme stedene, og du har selvfølgelig den samme fatningen. Så du har nå plass til CF Express type B eller XQD-kort og et SD-kort, så 2 kort. Du kan selvfølgelig velge hvordan du benytter deg av disse kortene. Personlig liker jeg å putte bildene på SD-kortet og video på CF Express-kortet, sånn at det er fordelt. Ønsker du å skrive ut på begge kortene samtidig, så har du en backup, så du kan også gjøre det, selvfølgelig. En ny funksjon gjør det også mulig å rotere fokusringen motsatt vei, slik at brukerne kan fokusere manuelt i den retningen de er vant til, som er veldig hyggelig. Med 2 prosessorer så får du en ekstra raskere autofokus, og du kan ta opp til 14 bilder i sekundet med autofokus. Den kan også finne fokus i undereksponerte bilder, og det er forberedt øyeregistrering og dyrregistrering i video. Du kan også faktisk lade kamera samtidig som det er på, som er veldig fint hvis du gjør mye timelapse, filmer foredrag eller lange intervjuer. Den gir ikke nok strøm til å erstatte batteriet, så bare ikke ta batteriet ut samtidig som du gjør dette her, fordi da skrur kameraet seg av. Du kan bruke denne modellen som Z6 sammen med en Atmos-opptaker, og du kan få da RAW video ut. Det skal vi teste litt i dag, sammen med autofokusen, bildekvaliteten og videokvaliteten generelt. For å ha RAW video ut, så er det ganske kjekt å ha et cage, som vi har satt et lite lys på her. Pass på at det er riktig vektbalanse her. Det blir låst. Som du ser på dette caget så har du veldig mange muligheter til å feste ting egentlig så å si overalt. Vi har en 35 mm 1.8 som vi kommer til å bruke. Da blir kameraet plutselig mye lettere. Veldig fint objektiv, veier nesten ingenting. Da tar vi Atmos-rekorderen vår, og så putter den bare på skoen på kamera. Dette er jo da HDMI Mini. Veldig viktig å ha riktig HDMI-kabel. Sånn. For å kunne gjøre RAW video ut, så må du da gjøre en firmware-oppdatering som gjøres her på Photocare. Så det er bare å gå inn til de med kameraet ditt, så fikser de det for deg. Og da når du har gjort det, så går man inn i menyen, og så går man ned på Setup-meny, HDMI Advanced, RAW Output Options, og så RAW Output Enable. Og her kan du da velge litt forskjellige formater å filme i. 4K 60p kommer i en firmware-oppdatering i februar, sier de. Og du ser da at DX og FX, forskjellen der er basically det at FX bruker hele bildebrikken, DX bruker da en croppa versjon av det. Vi bruker FX. Og da kan du da velge Output Data Depth. Da kan du velge 8-bit eller 10-bit. Vi kjører 10-bit. Jo høyere tall, jo bedre. Den videoen vi skal lage, som vi skal teste dette kameraet med, skal vi filme i svart-hvitt, så vi har lastet ned noen LUTs, lookup tables, så vi kan velge her da på monitor på menyen, så velger vi LUT, men bare sånn at vi har en liten idé av hvordan det kommer til å se ut da. På recordingen så vil det fortsatt være flatt, så vi skal gå ned i Oslobukta, filme litt, ta litt bilder, og så skal vi komme tilbake i studio her, og så skal vi se på det sammen materialet vi har tatt. Da har vi vært ute og filmet og tatt litt bilder i Oslo, og jeg likte kamera veldig godt. Når du har et type hybridkamera, så er det veldig viktig å bytte mellom stills og video veldig fort, sånn at du ikke trenger å gå inn i menyen eller gjøre noen sånne ting. Her er det en switch som du bytter mellom, som jeg likte veldig godt. Det var fin flyt når man var ute og filmet og tok bilder. Vi har tatt noen av bildene og lagt i en Dropbox-mappe i beskrivelsen, så du kan ta og laste ned de bildene, teste litt. Så vi skal inn i Lightroom, og her ser jeg at vi har valgt ut et par bilder. Første bildet er av Daniel som står ved en benk, ISO 1250. Veldig bra. Autofokusen fungerte utmerket. Her ser jeg bildet til av Daniel, og du ser det er skarpt og fint. Kul type. Følg han på Instagram. På dette bildet med Daniel så brukte vi C1 Plus fra Profoto. Det er et lite lys og blitz som funker veldig bra til mobiltelefonen din. C1 Plus funker også på kameraet ditt, så du tar en remote control fra Profoto, putter den på kameraet ditt, og så reagerer den på den også. Vi brukte denne til veldig mange av bildene som vi skal se på i dag. Så her er noen bilder av Ida. Med Ida så testet vi autofokusen med en høy skuddtak, og det funket veldig bra. Så på hvert eneste bilde her så var alt i fokus. Det var bare å holde knappen inne og skyte. Så har vi Susanne.
Så her ser vi et bilde som ikke noe ekstra lys, ingenting. Det jeg har gjort litt grann å øke skyggene litt grann rundt øynene, fordi med en gang lyset kommer ovenifra, så får du litt grann skygge i ansiktet. Og så det bare tatt på et svart-hvitt filter. ISOen på 1000 her. Ser veldig, veldig bra ut, veldig skarpt. Og så introduserte til da CM+1, så da ser du at du får en helt annen look da. Her fant vi et lys fra butikkvinduet, så jeg bare fikk den til å lene seg inn til vinduet for å finne litt annet lys. Her har vi Oslo, ISO 5000. Fikk vi også testet autofokusen litt grann på veldig lite lys. Og så tok vi også og filmet litt grann. Vi hadde jo en løtt på rekorderen som viste en type fargeprofil i svart-hvitt som vi kommer til å legge på, men du ser at alle råfilene jo bare i vanlige farger. Så vi kan ta et klipp her for eksempel. Og det vi gjør da, for å liksom se sånn cirka hvordan det kommer til å se ut sånn. Adjustment layer, legger den over. Og så legger vi da vår løtt på adjustment layer. Da det svart-hvitt. Det som fint med RAW at du kan endre color space. Hvis du vil matche dette kameraet med et kamera fra et annet merke som har litt forskjellige farger, så det mye enklere å gjøre det med RAW footage. Jeg tenkte nå å klippe sammen en liten video fra footage med Susanne som kom på YouTube-kanalen vår. Hvis det noe jeg ikke har svart på i denne videoen om kamera, og noe dere lurer på, så det bare å skrive under i kommentarfeltet, og så ses vi i neste video.